innvendingkanalen nummer 2. Denne gangen introduserer vi en gammel en, blant de første fra 70-tallet. Men den har, eller så er jeg 70, ja, litt sånn der blant. Men den har fått full. Hjemmelagd. Den er hjemmelagd, og det er en favoritt blant Tekke-fansen. Eller Sorofintagene også, du. Der ja, hva skal vi bruke den? Nuke Speed. Nuke Speed, number one. Den skal jeg introdusere. Først av alt, så må du jo sørge for at hullet er åpent. Åpent, sånn som det her. Vi kan dra litt åpent. Ut. Dra det ut. Det skal være åpent og bredt, og pass alltid altså, på å ikke lage større hull enn ballen. Hvis du er right, så bøy en right. Litt grann. Left, bøy en left. Nå skal vi prøve. Skal jeg prøve å flytte meg her, ja da? Ballen sitter ikke helt fast. Prøv den hvite igjen. Jeg prøver den med den hvite en gang, så vi ser det. Vi prøver den hvite. Den ser vi godt. Den hvite tradisjonelle. Nå tar jeg den. Ikke sant? Den hvite tradisjonelle. Dere må gjøre sånn her. For at dere skal lære dere ordentlig, må dere gjøre sånn. Ja, der har dere den. Sånn. Tilbake. Legg ned. Sånn. Legg ned. Sånn. Legg ned. Sånn. Legg ned. Ja, da kan dere. Vet du hva? Så tar dere sånn. Ball. Og så vi tar litt mer avansert da. Litt sånn. Det er sånn. Det var bom. Men da gjør vi sånn. Vi tar litt høy. Damn it. Er vi ferdig? Hvis vi får gjøre det litt lettere, en grad lettere for nybegynnere. Som jeg sa, lær det sånn først. Ned. Ok? Pass på at ballen ikke setter seg fast sånn her. Da kan folk se at det er gjort. Da ser folk at det er gjort. Derfor tar du litt sånn løst. Gjør. Legg merke og, til hvordan han beveger på krølla si. Legg merke til det her. Ha armen. Jeg kan komme litt nærmere. Ha armen sånn. Så tar du. Hold fortsatt armen sånn. Tar du ballen hjulløst. Ikke hardt. Ikke fort. Litt sånn midt i mellom. Så jeg sitter ikke fast. Ja. Så det gjør til. Sånn, vet du hva? Når du kan litt fram bedre, kan du gjøre sånn her også. Hvis du ser en situasjon hvor hullet er litt for lite, da. Når hullet er for lite? Ja, gjør det litt mindre. Ok. Jeg skal bare... Sånn. Hullet er for lite. Et sikkert tegn på at noe er galt er når dette skjer. Når du mister den, når du tar vendingen bort der. Det er sikkert at du har for lite blad. Så derfor anbefaler jeg. Ha stort hull til ballen, men ikke for stort. Bruk gjerne to tommler. Bøy inn din vei. Ha det gøy. Ja, det var dagens episode, folkens. Ses igjen i morgen. Ses neste.